Elias Myrli, din første A-lagskontrakt med Brann, gratulerer. Tusen takk for det. Det store spørsmålet som alle må stille, hva føler du nå? Jeg føler mye glede. Det føles veldig riktig å signere den kontrakten her med Brann, så det føles deilig. Du kom jo her til før 21-sesongen, signerte proffkontrakt i september 2021. Og så har du vært litt med A-laget nå. Fortell litt om din reise her i Brann. Det har jo vært uh, mest Brann 2 da, uh, i min karriere her i Brann. men... Uh, og så har de det utlånt til Kristiansund, som ikke har vart så lenge. Men så kommer vi tilbake til A-laget, som jeg har vært siste tiden. Så det føles bra. Du har jo skåret masse mål for Brann 2 helt siden du kom her i 3.-divisjonen, i 2.-divisjonen. Og nå er du oppe på A-laget. Hva sier det at du har tatt de stegene? Hvilke utviklinger du har hatt der? Jeg har jo eh, fått jobbe med Asarkharan og hver dag eh, siden jeg kom, nesten. Så han har hjulpet meg skremt mye til å, til å utvikle meg som spiss og, og ta nye steg hele tiden. Hva er forskjellen på deg som spiss nå og for to år siden da du kom til Brann? Nei, Jeg har blitt mye bedre fysisk og mye bedre i spillet. Fått bedre teknikk og tatt steg egentlig all round som spiss. Dette halvåret i år så begynte du med Brann 2, spilte noen kamper der. Så et rekordkort opphold i Kristiansund. Og så, men hvordan var det å være i Kristiansund ute i juni, men så plutselig ble du kalt tilbake. Hvordan har den perioden vært? Um, altså Det jeg kom tilbake til, var jo uh, veldig deilig å komme til. Så uh, jeg var litt sånn, uh, sånn sjokkert når jeg skulle komme tilbake så fort. Men, uh, men når jeg kom tilbake til det jeg kom tilbake til, så var jeg uh, storfornøyd. For, for de som ikke husker, så kom du tilbake og fikk debuten din på 16. mai her på stadion. Fullsatt. Det er ikke hvem som helst som har det? Nei, det var uh, egentlig et perfekt uh, øyeblikk å gjøre debuten på. Så det var helt rått. Og så, eh, nå er det flere kamper du har spilt der du blir kommentert eh, av kommentatorer. Du har to navn. Myrli eller Myrlild? Myrlid. Så nå håper jeg kommentatorene kan eh, si det riktig, så får vi se framover. Gratulerer med kontrakt. Tusen takk.